Allow me to introduce myself. Who knows what dastardly crime might perpetrate next? He's a very clever arch criminal who must be put away. Another innocent victim of the homicidal maniac. Se den magiske, ja, mitt navn Norvind. Og i dag, i dagens episode, så tenkte jeg at vi skulle ta og lage et hus. Siden det som er problemet er jo selvfølgelig det her med plasseringen av diverse ting som vi har. For at vi har jo to kister her nå. Vi har selvfølgelig, så har jeg sortert tingene mine. Fra mineraler, ting som er veldig viktige, til wood, fra verktøy, til cobblestone, til dirt, til andre ting, og litt mat, og hele egentlig den pakka der. Så vet du, jeg tenkte at i stedet for å la alt sammen stå ut, sånn som jeg gjør på zoen, og jeg må virkelig skjerpe meg på zoen, for jeg må komme meg videre, jeg må lage et hus som jeg kan store alle tingene med plass i, men jeg skal ha en undergrunnsbase på zoen. Jeg tenkte for så vidt egentlig å ha det her også, men jeg tenkte å lage et hus som lager, eller som går til en undergrunnsbase, hvis du forstår meg riktig. Ok, så vet du, jeg har satt opp veldig masse saplings her nå, så jeg har produsert veldig, veldig, veldig masse tre. Fordi at jeg skal ta og lage hus i dag, og i stedet for å gå rundt og hjelpe å kjerne masse trær, eller kutte ned eller hogge ned masse trær, så tenkte jeg at jeg bare forbereder litt før episoden, så jeg har ordnet en god del av spruce wood og oak wood. Og da så har jeg hugget ned de fire trærne som sto her, og jeg har tettet det hullet som var her. Så da tenkte jeg å sette opp huset mitt her, for her var det en veldig, veldig fin plassering til å sette et hus. Ok, så jeg tenker å sette opp her, 1, 2, 3, sånn 1, 2, 3, der. Og så hvor lang skal den være? 3, sånn er fin plasseringen der. Hvis jeg lager en der nå, så blir det vel, ja, muligens. Blir det her et stort lite hus da? Det blir grei størrelse på, jeg trodde jo ikke det. Jeg går i alle fall for det her. Så det skal være fire høyt opp her. Nå kommer det til å bli en litt sånn tutorial-episode-opplegg. Skal vi se, så det skal være fire høy her. Det skal være fire høy, og så skal det være fem høy øverst her nå. For her skal jeg plassere dette her greien bortover. Det skal se sånn her ut. Ikke sånn, nei. Ikke sånn. Det skal være sånn, vet du. Skal være pent og myntelig. Og der, så jeg får en ganske fin og god størrelse på det. Jeg kan faktisk ta den en lengre ut, men en sånn firkant hus som det her, det ser vel egentlig helt greit ut, spør du meg. Så da må jeg ha spruce wood. Tar dem og lager dem her, eller gjør dem absolutt alt sånn her til spruce wood planks. Og så må jeg faktisk ta og fylle opp alt der. Jeg skal også ha glass inn her også, så da må jeg begynne å smelte glass. Men sand eller glass, det har jeg sikkert ikke. Så det er noe jeg må få til. 6½ hours later. Gulvet, det skal være av birch wood planks, eller, nei, slabs mener jeg, eller det lyse wooden. Så i stedet for å bruke hele blocks og være litt mer smart, så tar jeg og gjør dem om til slabs, så at jeg får bruke enda mer og lage enda en etasje helt øverst her. For jeg skal ha en øvre etasje, det skal jeg. Nå skal jeg bare ta og fikse første etasjen. Og så må jeg også ta og lage litt rande noen vinduer her nå. For her skal det være en del vinduer. De skjønte å være litt sånn funky, i en sånn funky fasong, sånn som jeg har det nå. Det er bare helt tilfellig egentlig, det er ikke noe sånn angitt. Jeg synes det er veldig artig å lage sånne hus som sånne funky mønstre på, det synes jeg. Og så andre etasjen kan jeg bruke slabs her nå, for her skal det ikke være noe. Så her fungerer det veldig bra med slabs. Men her, når jeg kommer ut til midten her nå, da må jeg bruke hele blocks. Og hvis jeg ikke bruker hele blocks på toppen her, så kommer det til å se sånn her ut. Og det vil ikke jeg, for da blir det en sånn gap her, og det ønsker jeg. Trappa blir sånn som det her. Enkelt og greit egentlig. Skal vi se, den passer seg litt feil. Den skal være egentlig her. Så jeg må hoppe opp. Og det er for at det ikke skal ta så ekstremt mye plass. Det er hele grunnen. Og at det ikke dekker for vinduene her. Så en ny dag fryder, en ny dag nye muligheter. Det jeg skal ta og gjøre nå, det er å lage taket til huset. Skal vi se, jeg tar en del cobblestone, så gjør jeg bare dem til stairs. Siden at jeg har laget, ikke det huset her, men siden jeg har laget sånn tak.
For at når du bygger bare Minecraft, og du bruker et tre brenn her nå, så vet du hvordan taket vil bli hvis du lager et for eksempel mønster. Så det designet jeg kan lage, det kan bli veldig, veldig høyt, eller så kan det bli helt middelshøyt, og det er det jeg skal ta og lage. Det er rett og slett helt middelshøyt tak. Så jeg starter sånn her. Det her, hvis dere kan se de zoom-videoene mine, så vet dere vel at du starter alltid taket med sånn her, en eller to inn her, og starter med en ut. Egentlig så er du oppå antasen her først før du starter med det. Men det er en sånn spesiell teknikk som jeg bruker her nå, som ikke ødelegger hele huset. Og det skjer som følgende sånn her, at jeg tar basically her, så bruker jeg en kobbel sånn her nå. Jeg bruker en blokk her, men jeg skal ikke gjøre det. Jeg skal droppe en med å ta en stairs her i stedet for, og så kan jeg ta og gjøre det her. For da får jeg en liten build up på huset her på en måte, og da blir det så veldig stort. For det har en tendens til å bli en blokk høyere hvis jeg ikke tar og bruker det her. Og for å unngå også at den øverste greien her skal bli så fryktelig høy, så bruker jeg bare helt vanlig cobblestone og en slab. Jeg bruker egentlig en cobblestone og en enda cobblestone blokk på toppen her nå, men da blir det kjennes veldig høyt ut, så da passer slab helt perfekt i midten her. Jeg tror kanskje jeg skal ta og lage et vindu her bare for å være helt sikker på at det ser greit ut. At huset ser egentlig for så vidt greit ut. Så hvis jeg ser nå, så hvis jeg later sånn at det her skal bli vinduet, så må jeg ha tre, så da må jeg ha her og en der, måtte jeg det. Sånn. Og da må jeg starte helt hit, og da blir det liksom et bittelite hus med et stort vindu. Vet du, det tror jeg kan faktisk kan fungere i stedet for dere her, så jeg tar og lager heller to vinduer på dette huset her også. Så det blir egentlig vindu, det blir egentlig vinduer på absolutt alle sidene. Det er jo ganske kult og unikt egentlig, men ja, det er jo egentlig veldig, veldig moro. Det spør du meg da. Og da har jeg lagd alle sidene. Dette blir et veldig, veldig sånn spontant og morohus. Jeg gleder meg veldig masse til jeg får lagd taket på det her, for dette er faktisk noe jeg aldri har prøvd ut. Jeg tror det kan bli veldig, veldig stilig. Hvis jeg tar bare og går ned her nå, og så går vi ut, så kan vi ta oss og se. Veldig, veldig artig fasong på huset her. Jeg tror faktisk det her kan bli veldig, veldig kult. Jeg mangler en del sand som jeg skal ta og smelte om til gloss, og så får vi se hvordan det blir. Så jeg hentet en del sand som dere sikkert kan se her. Jeg har brukt opp nesten tre spader, men jeg har en her. Mens jeg venter på glassene her, så skal jeg faktisk ta og sette igjen en del detaljer. Skal vi se, jeg tror det 16 glass er nok til hele huset. Det tror jeg ikke. Det er sånn nesten altså, det er sånn akkurat ikke. Har jeg en, to her nå? Har jeg det? Har jeg det her, vet du. Supert. Veldig, veldig stilig. Men, vet du, det jeg skulle gjøre var at jeg skulle ta og lage designet. Og veldig mange har sikkert kjent med det her. Her skal jeg faktisk ta og være glass. For her skal døra, inngangsdøra være. Så jeg kan jo for eksempel ta og spruce wood planks her, akkurat sånn her. Det er en veldig, veldig fin inngang på det. Samme med her også. Jeg kan også bruke det på sånn her også, men da blir den gjentatt. Og det fungerer noen gang, men det fungerer ikke akkurat her i den situasjonen akkurat nå. Så det tar dere. Jeg kan ta og bruke spruce wood planks, stairs, spruce wood slabs, også sånn her. Det er enkelt, rett. Det er ikke mer komplisert egentlig. Det her synes jeg er artig bygging, det å ta og være unik og vise meg litt annet fram da, som jeg kan si det sånn. Så da er detaljene på husene fullt inn. Jeg mangler fortsatt litt annet detaljer der for å få det til å se enda mer kulere og enda mer detaljert ut. Men det er et veldig, veldig kult og stille hus allerede. Jeg digger det sånn som det er, og jeg gleder meg til å fullføre det. Jeg kommer til å jobbe litt annet off-cam med å bare sette opp en del ting her og sånn. Men i alle fall, til nå, tiden vi har gått ut, jeg må ta avslutte episoden her, for jeg skal filme mer i dag. Og da må jeg bare ta og gjøre det sånn der. Samtidig tusen takk for å se på denne episoden av Zoen. Hvis du likte den, så har det vært kjempekult, og du kunne legge den en tommel opp. Gjerne å kommentere, gjerne å abonner hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ha en fantastisk dag videre. Det får du ta virkelig å ha, det fortjener du. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Snakkes, kompis. Ha det bra.